3. Den er nok funket egentlig ganske bra. Nei. Nei, vi må liksom prøve ut på sånn da. Ja, på en måte ikke uten å feile noe. Jeg vet ikke. Nei, liksom uten å ta en vekk fra banen. Ja. Så er det rett. Igjen, det er sånn 20 sekunder forbedring. Det var sånn den kom. Eller la du om det? Nei. Bare la den være. Det kan skje, så... Ja, vi klarer det. Let's go, alle! Bare at den ene delen falt av. Vi hakker alle gule. Å, se på tiden. Kom igjen, svarte. Å, kom igjen. Å, siste svart. Ja! Kom igjen. Det gjorde noen 10 sekunder. Det var bra. Ok, la oss telle poengene. Bare sånn...